Det autonome nervesystemet kontrollerer sammentrekningene I fordøyelseskanalen. Slike sammentrekninger, kalt peristaltiske bevegelser, fører svelget mat gjennom spiserøret, elter mageinnholdet og fører det videre gjennom tarmene. Veggene I fordøyelseskanalen inneholder to lag med glatt muskulatur. Kontraksjonen og avspenningen av disse musklene kalles peristaltikk. En slik peristaltisk bølge kan være nok til å flytte en matbit gjennom hele ösofagus og inn I magesekken. Peristaltikken I spiserøret utløses av svelg. Den skjer uten bevisst påvirkning I tarmene. Der de peristaltiske bevegelsene mindre, men jevnere. Når musklene I tarmveggen bak maten strammer sammen, slapper musklene foran av. Dette skjer I en rytmisk og bølgende bevegelse, slik at maten drives fremover. De peristaltiske bølgene I tynntarmen går faktisk begge veier for å få best mulig fordeling og oppsuging av næringsstoffer.